Velkommen til tredje forelesning SOS 2001 høsten 2014. En kort praktisk beskjed før vi begynner. Det skal være evaluering av dette emnet som det skal være på alle emner. Så det kommer til å bli noen spørreskjemaer på slutten, siste forelesning. Men jeg vil også gjerne ha et studentpanel. Det vil si at jeg håper at 4-5 stykker av dere villige til å sitte i et sånt studentpanel. Det innebærer å ha et møte med meg en, kanskje to ganger i løpet av dette semester, hvor vi møtes og snakker sammen sånn cirka en time. Og det litt ekstra viktig at vi gjør det nå, siden, siden disse forelesningene også blir filmet, så det litt ekstra viktig at dette emnet evalueres grundig nå. Hvis jeg ville satt stor pris på om det var noen av dere kunne komme i pausen, og så melde dere til å sitte i et sånt studentpanel. Det lite forberedelser, det lite jobb. Et strategisk, instrumentelt, rasjonelt argument for å være med at da får dere kontakt med meg, og hvis, la oss si dere skal søke, søke en master i utlandet, så trenger dere en referanseperson, og så kjenner dere meg, og så ikke terskelen så høy. Så det de av dere som trenger de av dere som instrumentelt rasjonelle, de av dere som mer normstyrte, dere kan da vite at hvis dere gjør dette her, så hjelper dere andre. Altså at det en form for norm om studentsolidaritet som dere da vil eventuelt handle i samsvar med hvis dere stiller, at dere stiller opp på vegne av fellesskapet. Men uansett, jeg vil gjerne at det sitter i hvert fall 4-5 i det panelet, så fint hvis noen kommer og melder seg til det i pausen. Det pleier å være veldig hyggelig, og det tar ikke mye tid, som sagt, og krever ikke mye forberedelser. Så til det faglige. Hittil så har vi snakket om handling, og jeg har redegjort for fire perspektiv på handling, nemlig rasjonalitet, norm, vane og følelse. Og vi begynte med handling, fordi handling liksom grunnbestanddelen i samfunnsliv. Samfunnet består av folk som gjør ting sammen, og denne, hva folk gjør, det å handle. Men mennesker befinner seg jo ikke alene i nesten alt vi gjør, så må vi forholde oss til andre. Og hvorvidt vi selv skal lykkes med det vi gjør, avhenger av hva andre velger å gjøre. Med andre ord, vi kan ikke bare snakke om handling, vi må også snakke om samhandling. Det vi gjør sammen, det vi gjør i fellesskap. Temaet for denne og neste forelesning samhandling. Det to eller flere mennesker gjør sammen, hvordan vi forholder oss til hverandre, hvordan vi koordinerer eller samordner våre handlinger. Det tema for denne og neste forelesningen. Og opplegget slik at i dag kommer vi til å ta for oss to teorier om sosial samhandling som legger vekt på rasjonelle aktører. Henholdsvis da spillteori og bytteteori. Mens neste gang kommer vi til å snakke om to perspektiver som legger mindre vekt på rasjonalitet og mer vekt særlig på normer og vaner, nemlig rolleteori og det vi kunne kalle situasjonsanalyse eller situasjonsteori. Det vil bli klarere neste gang hva det faktisk dreier seg om. Så tema for i dag. Spillteori. Og bytteteori. Planen min å bruke cirka en time på hver, men jeg kan se for meg at vi kanskje kommer til å bruke litt lengre tid på spillteori. Det også helt greit. Spillteori tross alt en litt mer gjennomarbeidet og tross alt litt viktigere teori om samhandling enn bytteteori. Så la oss snakke om spillteori, som tema for denne første timen. Utgangspunktet for spillteori den rasjonelle aktøren, enkeltindividet som handler rasjonelt, som gjør det beste ut av situasjonen han eller hun i, som rangerer, skaffer seg oversikt for alternativene, rangerer dem og velger det vedkommende rangerer øverst. Men utgangspunktet for spillteori det følgende. Den rasjonelle aktøren ikke alene. Tvert om, i den rasjonelle aktørens omverden eller omgivelser så befinner det seg andre rasjonelle aktører. Og hvorvidt den rasjonelle aktøren skal lykkes med sin handling, lykkes i å nå sine mål, avhenger av hva de andre rasjonelle aktørene gjør. Med andre ord, den rasjonelle aktøren må ta høyde for alle de andre rasjonelle aktørene når han eller hun skal bestemme hva han eller hun skal gjøre. Den rasjonelle aktøren ikke alene, befinner seg ikke som Robinson Crusoe, i hvert fall inntil Robinson Crusoe befridde fredag fra kannibaler, alene på en øde øy. Det utgangspunktet for spillteori. Den rasjonelle aktøren må forholde seg til andre rasjonelle aktører når han eller hun skal velge hva han eller hun skal gjøre. Da, folkens, oppstår følgende problem. Ikke bare det slik at den enkelte rasjonelle aktøren må forholde seg til andre rasjonelle aktører, men den rasjonelle aktøren vet at de andre rasjonelle aktørene der ute, de forholder seg også til ham eller henne. Rasjonelle aktører forholder seg gjensidig til hverandre. Og det man lenge så på som et nærmest uoverkommelig problem, ikke bare for menneskelig rasjonalitet, men også for teorien om rasjonalitet, var det følgende. Ender man ikke da i en form for han tenker at jeg tenker at hun tenker at jeg tenker at han tenker at jeg tenker at han tenker. Altså at en form for sånn mind game. Som bare en form for uendelig regress. Altså at det rett og slett prinsipielt umulig for den rasjonelle aktøren å finne ut av hva som rasjonelt når han eller hun må forholde seg til andre rasjonelle aktører. Jeg skal forholde meg til en annen. Jeg tenker at du tenker at jeg tenker at du tenker at jeg tenker at du tenker at man holder på sånn som dette her i det uendelige. Det trodde man lenge var ikke bare et stort bomskudd for teorien om rasjonelle valg.
at man ikke kan lage en teori om rasjonell samhandling, men også for menneskets rasjonalitet som sådan, at det ikke mulig, skulle være mulig å oppføre seg rasjonelt, fornuftig, I samhandling med andre rasjonelle aktører. Hvis så var tilfellet, så ville det nærmest være skudd for baugen, en full torpedering av teorien om rasjonelle valg. Så, I 1944, så gir da en matematiker og en økonom, John von Neumann og Oscar Morgenstern, ut en bok som heter A Theory of Games and Economic Behavior, en teori om spill og økonomisk adferd. Det de gjorde I den boken var å introdusere spillteori, og der viser de at det faktisk mulig for rasjonelle aktører og handler rasjonelt, også når rasjonelle aktører må forholde seg til andre rasjonelle aktører. Det mulig å være fornuftig, også når du må forholde deg til at andre mennesker I omgivelsen din fornuftige, og at de forholder seg til deg, og at man gjensidig forholder seg til hverandre. Det utgangspunktet. Dermed så ble spillteori etablert, slik at spillteori er teorien om gjensidig, avhengige, rasjonelle handlinger, eller beslutninger, eller valg, eller hva dere nå vil kalle det. Det, folkens, spillteori. Spillteorien en teori om samhandling mellom rasjonelle aktører, hvor den enkelte rasjonelle aktør må ta hensyn til at det finnes rasjonelle aktører der ute, og at den rasjonelle aktøren også vet at de andre rasjonelle aktørene forholder seg til en selv. Det utgangspunktet for spillteori. Og det jeg skal gjøre nå rett og slett at jeg skal gå gjennom, først introdusere bare noen nøkkelbegreper I spillteori, Og premisset at jeg går ut fra at dere ikke kan så veldig mye spillteori fra før. Og så vil jeg introdusere de to viktigste spillene, særlig det viktigste som heter Fangens dilemma, og så vil jeg gi dere noen konkrete illustrasjoner. Jeg personlig mener at spillteori kan trekkes alt for langt og bli helt håpløst urealistisk, så jeg kommer tilbake til det siden. Men jeg mener at noen deler av spillteori ekstremt nyttige analyseredskaper for å forstå sosialt liv, også for å forstå noen tilsynelatende paradokser som kjennetegner, og dilemmaer som kjennetegner sosialt liv. Så først altså bare noen nøkkelbegreper innenfor spillteori. Det første rett og slett aktøren. Altså innenfor spillteori så har man utgangspunkt I at det finnes en aktør, og en aktør innenfor spillteori alle enheter som fatter beslutninger. Enkeltindivider, men det kan også være en gruppe, en vennegjeng, en familie, eller det kan være en organisasjon, Norsk Hydro, eller det kan være et departement, eller det kan være en nasjonalstat, eller det kan være en overnasjonal organisasjon, som for eksempel FN eller EU. Men uansett, en aktør innenfor spillteori alle enheter som fatter en beslutning, gjøres opp en mening om dette eller hint, og hva som skal gjøres. Aktørene har ønsker pluss oppfatninger, altså ønsker det aktøren ønsker å oppnå, vil oppnå, fremtidige tilstander man vil realisere, oppfatninger informasjonen om hvilke alternativer man har til disposisjon. Dette kjenner dere igjen fra forrige gang da vi snakket om, eller første gangen da vi snakket om den rasjonelle aktøren. Den rasjonelle aktøren må velge mellom strategier, og strategier kan vi litt enkelt definere som de alternativene som står til rådighet. Nå kommer jeg til å gå gjennom disse begrepene helt generelt abstrakt, bare gi dere definisjonen på dem, og så skal jeg illustrere etterpå slik at det blir mye mer konkret. Men jeg bare drar dem gjennom først, slik at vi har dem på plass. Strategier da altså alle de forskjellige alternativene man står overfor og kan gjøre bruk av. Og så, hittil regner jeg med at det greit, men så kommer et begrep som veldig viktig at dere skjønner. Og det begrepet om en dominant strategi. Dominant strategi eller et dominant alternativ. En dominant strategi en strategi som den beste uansett hva motparten velger å gjøre. Du forholder deg til en eller flere andre mennesker, og de kan også gjøre noen de står også for noen alternativer. En dominant strategi foreligger der det finnes ett alternativ, en strategi, et valg du kan gå for, som best uansett hva motparten gjør. Jeg gjentar, uansett hva motparten gjør. Derfor kalles den dominant. Uansett hva motparten gjør, så det best å velge en bestemt strategi. Nå ser vi ikke dominant strategi, men det får gå. Et annet veldig, veldig viktig begrep innenfor spillteori begrepet om likevekt, eller som det heter, ekvilibrium. Og et spill, utfallet av et spill, I likevekt når ingen av deltakerne I spillet, ingen av aktørene, ser noen grunn til å forandre strategi når de får vite hva motparten har valgt. Det definisjonen av likevekt. Ingen av deltakerne I spillet, ingen av partene ser noen grunn til å forandre sin strategi når de finner ut hva motparten faktisk har valgt. Da et spill I likevekt. Da det så å si stabilisert. Dette begrepet om likevekt ble utviklet av en matematiker som heter John Nash, som det laget en film om som sikkert mange av dere har sett med Russell Crowe I hovedrollen, nemlig A Beautiful Mind.
Så lösning, ett spel har en lösning, det är det som parterna väljer och som då blir utfallet av spelet. När det finns flera lösningar att spela, när det finns en dominansstrategi, när alla parterna har en dominansstrategi så är det alltid ett spels lösning. Rationella aktörer vill alltid välja den dominanta strategin, visst det finns en dominansstrategi, så att när den finner det är en av tre kriterier för lösningar på spel. När det finns en dominant strategi så vill de rationella aktörerna välja den och så vill det bli utfallet av spelet att alla väljer den dominanta strategin. En annan lösning är hvis det bara finns ett likvägspunkt. Då vill aktörerna tänka sig att detta likvägspunkt är det enda vi så kan uppnå I fällskap så då väljer alla det ena likvägspunktet. Och hvis det finns två eller flera likvägspunkter men hvor alla aktörerna föredrar det samma likvägspunktet och jag klarar att detta är lite abstrakt men det vill bli mer konkret efter vart så vill alla föredra det så vill man välja det likvägspunktet som då alla föredrar. Det är också en form för lösning på ett spel. Klicka att ett spel har en lösning när det finns en dominant strategi, när det bara finns ett likvägspunkt, när det finns flera likvägspunkter men när alla föredrar det samma likvägspunktet. Det är exempel på lösning. Det är de tre formerna för lösningsspel har. Och till sist Pareto. Suboptimalitet är ett kriterie för att som särskilt ekonomer är väldigt glada för att analysera eller värdera effektiviteten eller hur ja, hur vällyckat ett spel blir för aktörerna gitt aktörernas önskemål. Och ett utfall, en lösning på ett spel är Pareto optimalt, hvis det inte finns något alternativ som är lika att någon kan få det bättre utan att någon får det värre. Ett utfall är Pareto optimalt, hvis det inte finns något alternativ som är lika att någon faktiskt kan få det bättre utan att någon får det värre. Hvis det däremot är lika att någon kan få det bättre utan att någon får det värre. Så har då utfallet spelet Pareto suboptimalt. Detta begreppet kommer från den italienske sociologen och ekonomen Vilfredo Pareto som utvecklat det här som en kriterie för delvis rättfärdighet och delvis för effektivitet. Ekonomerna brukar den absolut hela tiden som ett kriterie för efficiens som de säger eller effektivitet. Så okej, vi har aktörer med önskade uppfattningar som må välja en strategi, dominant strategi, bäst oavsett vad motparten gör. Likevikt, ingen ser någon grund att förändra sin strategi när de ser vad de andra har valt. Lösningar där det finns en dominant strategi där det bara finns ett likvägspunkt eller där det finns två eller flera men hvor alla föredrar det samma och Pareto optimalitet ett utfall är Pareto optimalt I den grad hvis det inte finns något alternativ som är bättre för någon utan att vara värre för andra. Så till det allra mest kända spelet. Det går till att många av er kan detta från förr, men uansett, det är ett viktigt spel och hvis inte det kan det så må dere lære dette. Måten att knäcka spelteori på är att skönna fångens dilemma. Hvis dere har skönt det spelet så skönner dere mer logiken I spelteori och dere har också skönt det viktigaste spelet för som jag I alla fall det som är det mest relevante spelet eller den mest relevante modellen för att förstå mycket av det som sker oss människor emellan. Utgångspunkten för spelet är som följande. Dere är studenter. För enda gången så har politikerna latt være å la studielån följe priskonsumindexen alltså det blir fattigare och fattigare och fattigare det blir vanskligare och vanskligare att leva på bara studielån till slut så får det nog det allierar det med en studiekamrat och raner den lokala 7-Eleven shoppa det får med det bytte drar hem till lägenheten deras sitter och täller pengar så banker det på dörren och så är det polisen det blir taget in satt I värdres fälle Och politiet ställer dig överför följande alternativ. Du kan välja T som är att tillstå. Och du kan välja I som är minus alltså inte tillstå, hålla tätt. Och nu sätter jag på alternativen I rangerad rekkefølge. Hvis dere väljer att tillstå T och motparten väljer att inte tillstå. Förstår du vad jag menar med att sätta upp så? Det betyder att jag väljer att tillstå och motparten den är rant banken. Nej, sen lever jag på samma, inte väljer att tillstå, så får jag ett år I fängsel, jag får stor straffrabatt. Men studiekamraten min, han får fyra, han får full straff. Och utgångspunkt här är att politiet tränger en tillståelse för att kunna ge dig full straff.
De har tatt dere med besittelse av ransbytte, men de, kan ikke, de har ikke beviser slik at de kan ta dere for delaktighet I selve ranet, slik at de trenger en tilståelse for å kunne dømme dere ikke bare for besittelse av tyvegods, men også for selve ranet. Hvis du jeg tilstår, og motparten ikke tilstår, så får jeg ett år I fengsel, og motparten får fire år. Hvis ingen av oss tilstår, så må politiet dømme oss med de bevisene de har, da kan de dømme oss for besittelse, men ikke for delaktighet. Da får vi to år I fengsel hver. Hvis vi begge tilstår, så får vi en liten strafferabatt, en liten straffreduksjon, men den blir ikke spesielt stor, fordi den hver enkelt strafftilståelse blir mindre verdt når også motparten tilstår, slik at da får vi ett år straffreduksjon, vi får da tre år hver. Og det verste som kan skje for meg at jeg tilstår, og at nei, jeg ikke tilstår, og at motparten tilstår. Da får jeg full straff, fire år, ganske strengt, og motparten får da minimal straff, maks straffereduksjon, ett år. Ok, så dette utgangspunktet. Dere har ranet banken, dere har blitt tatt, dere har blitt plassert I hver deres celle, og dere må finne ut om dere skal tilstå eller om dere ikke skal tilstå. Det utgangspunktet. Og her ser vi de mulige utfallene, rangert etter hvor ønskverdige de som dere ser. 1, 2, 3, 4, altså tiltagende straff. Og utgangspunktet her at preferansen deres, ønsket deres, da ikke å få minst mulig straff. Ok, hvem aktørene? Det jeg, og så det du. Hva ønskene våre? Minus straff. Vi ønsker begge kortest mulig straff. Hvilke strategier står overfor? Hvilke alternativer har vi? Vi kan velge å tilstå, og vi kan velge å ikke tilstå. Og så spørsmålet. Finnes det en dominant strategi I dette spillet? Det slik her at enten å tilstå eller ikke å tilstå det beste for meg, uansett hva motparten gjør, uansett om motparten tilstår eller ikke tilstår? Finnes det en dominant strategi? La oss se da. Nå gjør jeg sånn. Nå glemmer vi de tilfellene hvor motparten tilstår, så ser vi på. Hva hvis motparten ikke tilstår? Hva vil være best for meg å gjøre? Tilstå. Enig? Da får jeg ett år. Hvis jeg derimot ikke tilstår, så får jeg to år. Jeg får ikke den strafferabatten jeg ellers ville fått. Så hvis motparten ikke tilstår, så det best for meg å tilstå. Enig? Hva så hvis jeg ser på de tilfellene hvor motparten tilstår? Hva det da best for meg å gjøre? Tilstår eller ikke tilstå? Tilstå. Hvis jeg tilstår, så får jeg tre år. Hvis jeg derimot ikke tilstår, så får jeg fire år. Det da noen dominant strategi I dette spillet? Det da en strategi, et alternativ som slik at det det beste for meg, uansett hva motparten velger? Svaret ja. Uansett hva motparten velger, så lønner det seg for meg å tilstå. Hvis motparten ikke tilstår, og så får jeg ett år hvis jeg tilstår, og to år hvis jeg ikke tilstår. Med andre ord, det lønner seg for meg å tilstå hvis motparten ikke tilstår. Hvis motparten derimot tilstår, så lønner det seg også for meg å tilstå. Jeg får tre år hvis jeg tilstår, mens jeg får derimot fire år hvis jeg ikke tilstår. Med andre ord, det finnes en dominant strategi I fangens dilemma. Det finnes et alternativ som sånn at det det beste for meg uansett hva motparten velger. Og den dominante strategien altså tilstå. Så hva blir løsningen på dette spillet her da? Altså hva blir utfallet av dette spillet? Hva skjer I denne sosiale situasjonen? Begge tilstår. Løsningen blir da at begge tilstår. Her med andre ord. Det blir løsningen. Første spørsmål. Dette likevekt? Dette spillet likevekt? Jeg tilstår. Og jeg finner ut at motparten også tilstår. Har jeg eller motparten noen grunn til å angre på at vi ikke tilstår, og til å forandre strategi og faktisk tilstå når vi ser hva motparten har valgt? Har noen av oss noe insentiv, noe å tjene på, å trekke tilståelsen vår tilbake igjen, når vi finner ut at motparten også har tilstått? Hva vil skje hvis jeg trekker min tilståelse? Jeg ville få fire år I stedet for tre år. Man tror jeg ikke noe tjener på det. Hva skjer hvis motparten trekker sin tilståelse? Vedkommende vil da få fire år I stedet for tre år. Med andre ord, hverken jeg eller min partner in crime har noe som helst å tjene på å tilstå. Dette spillet da I likevekt? Dette spillet da I balanse? Eller det noe som har noe å tjene på, og derfor vi velger å fravike sin strategi?
Jeg går ut og håper det I hvert fall delvis beskjedenhet. Den andre ord, dette spillet her, ja, I likevekt. Når jeg velger å tilstå, fordi det min dominante strategi, og når jeg ser at, finner ut at motparten også har valgt å tilstå, så har jeg ingenting å tjene på å trekke tilståelsen min tilbake, da får jeg bare mer straff. Og det samme gjelder motparten. Han eller hun får også bare mer straff hvis han eller hun trekker sin tilståelse tilbake. Ergo, så har vi ingenting å tjene noen av oss på å trekke tilståelsen vår. Altså, så dette spillet her I likevekt. Ok? Spørsmål? Nei, Ja. Og det interessant, og det bringer oss over til neste poeng. Hvis begge trekker tilståelsen din, så får de jo to år hver. Og det bringer oss over til det neste og siste spørsmålet. Er løsningen på dette spillet Pareto optimal, eller den Pareto suboptimal? Finnes det et alternativ som slik at noen kan få det bedre her, uten at noen får det verre? For eksempel det at jeg tilstår, og motparten ikke tilstår, det et alternativ som innebærer at noen får det bedre uten at noen får det verre? Får jeg det bedre? Jeg får det bedre. Får motparten det bedre? Nei, motparten får det verre. Samme gjelder hvis jeg trekker min tilståelse, hvis motparten tilstår. Men, hva med dette alternativet? At ingen av oss tilstår? Det noen av oss som får det verre? Ingen av oss får det verre, det noen av oss som får det bedre? Vi får det bedre begge to. Så hvorfor alle dager lar vi da ikke være å tilstå? Hvorfor det slik at begge tilstår? Og svaret, folkens, det følgende. Så lenge dere fornuftige, så lenge dere rasjonelle, så lenge dere fremtidsorienterte og konsekvensorienterte, så vil dere alltid velge den dominante strategien. Det det å være fornuftig. Hvis det finnes en dominant strategi, så vil et fornuftig menneske alltid velge den dominante strategien. Det følger av det å være fornuftig eller det å være rasjonell. Og da kommer det som nøkkelen til å forstå dette spillet, og som gjør dette spillet uhyre interessant. Nemlig at her det en sterk spenning mellom på den ene siden. Individuell rasjonalitet eller fornuft versus kollektiv rasjonalitet. Når hver enkelt gjør det som best for ham eller henne, så blir totalresultatet dårligere enn det trenger til å være. Så man tror når hver enkelt gjør det som best for ham eller henne, så blir totalresultatet dårligere enn det trenger til å bli. Og det det som gjør dette spillet så utrolig interessant. Det viser at når hver enkelt av oss gjør det som best for oss selv, så kan totalresultatet bli ganske dårlig. Dårligere enn det trenger til å bli. Og det mener jeg noe som gjør dette spillet så utrolig interessant og viktig. Fordi det ingen som helst tvil om at når vi observerer sosialt liv, vi skal snakke mer om dette på, det eksempelet jeg skal bruke på dette hvordan dette spillet kan brukes mer I praksis, særlig det som kalles allmenningens tragedie eller problemet med gratis passasjerer. Det lett å observere en hel haug med tilfeller hvor det finnes, hvor vi havner I en sånn tilstå, parett og suboptimal situasjon, men hvor det finnes en bedre situasjon, et bedre alternativ. Og det har fått mange til å tenke at vi mennesker ikke fornuftige. Når vi mennesker gjør ting som gjør at vi havner I Pareto suboptimale eller ikke optimale situasjoner, så det fordi vi ikke fornuftige på individnivå. Det dette spillet gjør på en måte å redde den individuelle rasjonaliteten. Det dette spillet gjør å vise at individuelt fornuftige mennesker kan komme til I fellesskap og realisere sosiale utfall som dårligere enn de hadde trengt til å være. Dette på en måte antitesen til Adam Smiths den usynlige hånd. Poenget med den usynlige hånd og poenget med min markedshistorie at når hver enkelt aktør på et marked forfølger sin egen interesse, så blir nettresultatet bra. Fordi du kan ikke tjene penger på et marked uten å gjøre noe som nyttig for andre. Dette et eksempel på en situasjon som stikk motsatt. Her det en usynlig hånd som tukler det til og gjør at alt blir verre enn det egentlig hadde trengt til å bli. Det, folkens, grunnen til at jeg mener at dette et utrolig interessant og viktig spill. Og skulle jeg rangert etterkrigstidens samfunnsvitenskap og sosiologi som fem viktigste innsikter, så ville definitivt fangens dilemma og oppdagelsen av at individuelt rasjonelle aktører kan frembringe kollektivt irrasjonelle utfall havne på den listen. Jeg mener det grunnleggende essensielt å forstå dette. Ok, la meg nå bare gi dere et par konkrete eksempler. Men før jeg kommer så langt, det noen spørsmål til det jeg har sagt? Det noe som uklart, noe som må utdypes? Jeg skal gi dere noen illustrasjoner, og la meg gi dere et par illustrasjoner først. Jeg vet ikke, jeg glad I teater, det sikkert noen av dere som glad I teater. Og som dere sikkert vet, så hadde Ibsen hadde da en stor konkurrent I Sverige som het August Strindberg. Og Strindberg var en utrolig misogynist og pessimist både på menneskehetens, og særlig på samlivets og kjærlighetens vegne. Han har et veldig, veldig kjent utsagn I et stykke som heter Dødsdansen, som går som følger, det finnes ikke noe større helvete på jord
enn en mann og en kvinne som elsker hverandre. Og spørsmålet da, kan man gi en spillteoretisk analyse av hvordan et forhold fullstendig kan gå til helvete med utgangspunkt I fangens dilemma? Det kan man helt opplagt. La oss si da, at det to parter, han og henne, og de har to alternativer. De kan velge å være aggressive, eller de kan velge å være F, som fredelige. Og la oss si da, la oss bare sette det opp. For hver enkelt part, så vil det beste være at jeg aggressiv, og at motparten fredelig. Da kan jeg dominere. La oss si at preferansen at man ønsker å være den dominerende parten I forholdet, at man ønsker å få gjennomslag for sine interesser I forholdet. Så det beste være at jeg aggressiv, og min partner passiv, fredelig, da vil jeg kunne dominere forholdet. Det neste beste at vi begge aggressive. Ok. Nei, unnskyld. Det neste beste vil være at vi begge velger den fredelige strategien, altså behandler hverandre med respekt og høflighet. Da vil ingen av oss kunne herse med å overkjøre den andre, men det vil tross alt være et fredelig og rimelig hyggelig samliv å være I. Det tredje beste vil være at vi begge aggressive. Ok, det blir et helvete, men jeg blir I hvert fall ikke overkjørt, jeg blir I hvert fall ikke dørmatt I dette forholdet. Og det verste vil da være at jeg fredelig, og motparten velger den aggressive strategien, da blir jeg fullstendig overkjørt I dette forholdet. Ok, hvem aktørene? Jo, det han og henne. Ønsker oppfatningene, ønsker at de da vil få gjennomslag for interessene sine I et parforhold. Strategiene, de kan velge den aggressive, eller de kan velge den fredelige strategien. Finnes det en dominant strategi her? Hva best hvis motparten velger å være fredelig? Aggressiv. Hva best som hvis motparten velger å være aggressiv? Aggressiv. Finnes det en dominant strategi her? Det å være aggressiv. Og hvis begge velger den aggressive strategien, hva blir utfallet av dette spillet her da? Og dette spillet likevekt? Opplagt. Ingen har noe tjene på å velge å være passiv hvis motparten aggressiv. Da vil han bare bli overkjørt, da vil han bli en dørmatte. Men dette utfallet Pareto suboptimalt, fordi det finnes et utfall som bedre, nemlig at begge velger den fredelige strategien. Men en individuelt rasjonelle aktører, også I moderne samliv, moderne parforhold, kanskje ikke minst I moderne parforhold, når det finnes en dominant strategi, så vil de velge den dominante strategien. Det følger av å være fornuftig, av å være rasjonell, og vi forutsetter at folk også oppfører seg rasjonelt I moderne parforhold. Man kan bruke den samme eksempelet for å analysere. Det en evolusjonspsykolog som heter Steven Pinker, som nettopp har skrevet en bok som heter The Better Angels of Our Nature, hvor han sier at hvor han ser på voldsraten for førestatlige og statlige samfunn. Det en sånn klisjé om at førestatlige samfunn var fryktelig, fryktelig mye fredeligere enn moderne statlige samfunn og andre statlige sivilisasjoner. Jamfør Rousseaus klisjé om den edle villmann. Statistikken derimot helt entydig. Voldsnivået I førmoderne samfunn uten stater, altså stammesamfunn, jeger og sankeflokker var mye, mye høyere. Hvorfor det sånn? Jo, fordi når det ikke finnes en stat som passer på oss, som styrer oss med lover og regler, og som sanksjonerer de som bryter lovene og reglene, så befinner man seg I en akkurat samme situasjon, bare på et litt høyere nivå enn det man gjør I et moderne parforhold. Man kan velge den aggressive eller den fredelige strategien. La oss si at du tilhører klan eller stammesamfunn A, og så finnes et klan eller stammesamfunn B. Du kan velge den aggressive strategien, angripe før du selv blir angripet, være på alerten, eller du kan velge den fredelige strategien, prøve å forhandle og ruste ned. Det beste for deg vil være at du aggressiv og motparten fredelig, da kan du herse med motparten med nabostammen eller naboklanen. Du kan drepe menn og fange og voldta kvinner deres. Det neste beste vil være at begge parter fredelige. Ingen tjener på den andre, men det blir I hvert fall en fredelig situasjon. Man slipper å bruke masse tid og ressurser og bekymringer på å slåss med hverandre. Det tredje beste at man begge aggressive. Da vil man leve I en konstant permanent krigssituasjon, men man vil I hvert fall slippe å bli overkjørt hele tiden. Man vil kunne slå tilbake. Og det verste vil selvfølgelig være at jeg velger min stamme, min klan. Velger den fredelige strategien, mens motparten velger den aggressive, da vil det bli overkjørt. Da vil I løpet av kort tid stammen vår, eller klanen vår, bli raidet, så vil mennene bli drept, barna bortført, og kvinnene bli voldtatt og gjort til slaver. Så igjen, aktørene her vil da være to ulike stammer, eller klanlederne da, som fatter beslutninger på vegne av stammen. De vil ha som ønske at stammen skal overleve best mulig. De kan velge den passive eller den aggressive strategien. Den dominante strategien finnes det, ja, det lønner seg for dem å være aggressive, uansett om motparten gjør, og når begge velger den strategien, så vil disse stammene hele tiden være I tottene på hverandre. Men det finnes et alternativ, altså aggressiv-aggressiv, men det finnes et alternativ som bedre, nemlig at begge avstår. Men fordi det ikke finnes noen stat, fordi det ikke finnes noen leviathan, som Hobbes sa, som kan si at, dette loven og reglene, her går vi ikke til angrep på hverandre, og den som gjør det blir straffet hardt, fordi det ikke finnes noen stat, som kan, noen tredjepart, som kan iverksette, som kan banke gjennom å sanksjonere lover og regler, så blir situasjonen en nådeløs kamp mot alle. Dette bare for å illustrere hvordan man kan bruke fangens dilemma på å analysere en hel haug med interessante og viktige sosiale situasjoner. Og I begge disse situasjonene, både moderne parlivet og førmoderne
to stammer som kriger med hverandre, så det en spenning som sagt mellom individuell rasjonalitet og kollektiv rasjonalitet. Når parten føler, gjør det som fornuftig for hver enkelt, så blir totalresultatet Pareto suboptimalt verre enn det trengt til å være. Ok, la meg så gi dere en siste illustrasjon og konkretisering av fangens dilemma. Og det, som jeg mener, dette er det jeg mener selv den viktigste anvendelsen av fangens dilemma-spillet. Det tar utgangspunkt i problemet med kollektive goder. Dette kalles gjerne for allmenningens tragedie. Etter en artikel av Garrett Hargan som han skrev, jeg lurer på om den ble publisert i Nature eller Science sånn på 60-tallet eller noe sånt, veldig, veldig kjent artikkel som jeg tror til og med trykket opp i det som nå X-Fac. Pensum. Utgangspunktet kollektive goder. Vil individuelt rasjonelle aktører klare å produsere kollektive goder? Og det fangens dilemma legger opp til at det vil man ikke, og det på en måte allmenningens tragedie, også kalt gratis passasjerproblemet. Hva det som kjennetegner kollektive goder? Jo, for det første, ikke produsere dem alene. Kollektive goder la oss kalle det samarbeidsgoder, goder som flere mennesker må bidra til for at de skal oppstå eller etableres. Men når de først etablert, så kan de nytes, eller tilgjengelige, nytes av alle. Eksempler på kollektive goder en fagorganisasjon for arbeidstagere, en arbeidsgiverorganisasjon for arbeidsgivere, ren luft, felles beitemarker, en fiskestamme som ikke overbeskattes, en universalistisk velferdsstat med ytelser til alle basert på behov og ikke på kjøpekraft og så videre. Det eksempler på kollektive goder. Spørsmålet nå, kan og vil individuelle rasjonelle aktører klare å produsere kollektive goder? Og de kan velge to strategier, enten E, som det samme som egoisme, at man ikke bidrar til dette kollektive gode. A, som altruisme, det man kunne kalle at man velger samarbeidsstrategien. Og dette, det man havner i da, det som kalles et N. En persons fangens dilemma, mange personers fangens dilemma, hvor man ikke spiller mot en konkret annen, men man spiller mot alle de andre. Og det beste forutsetningen at hver enkelt aktør ønsker at det kollektive gode etableres, for eksempel ren luft, for eksempel at fiskestammen ikke overbeskattes, for eksempel at beitene ikke beites ned, for eksempel at det finnes en universalistisk velferdsstat som tilbyr goder til alle, men at man ønsker og bidra, altså at man ønsker å bruke minst mulig energi og egne ressurser på å realisere dette kollektive gode. Så man ønsker det kollektive gode at det eksisterer, og man villig til å bruke ressurser på det, men man ønsker å minimere bruken av ressurser på det. Og det beste, sett fra hver enkelt ståsted da, det beste at jeg velger den egoistiske strategien, mens motparten velger da samarbeidsstrategien. Da blir det alle de andre velger å bidra, da blir det kollektive gode etablert. Mens jeg kan da nyte av det kollektive gode uten å bidra selv. Det det som kalles gratispassasjer-strategien. Det neste beste vil det være at alle bidrar. Da vil det kollektive gode bli etablert. Det vil rett nok ha en kostnad for meg, men jeg mener at den kostnaden tross alt verdt å ta på seg. Det tredje beste vil være at ingen samarbeider, heller ikke jeg. Da vil ikke det kollektive gode bli etablert, vi vil ikke nyte godt av det kollektive gode, men tross alt, jeg vil heller ikke kaste bort tiden min og kreftene mine på å bidra til et eller annet som uansett ikke kommer i stand. Fordi jeg alene kan ikke etablere et kollektivt gode. Kollektive goder samarbeidsgoder. Og til sist, det aller verste vil det være at jeg velger å samarbeide, mens motparten ikke velger. Alle de andre velger å la være. Da vil jeg kaste bort min tid på for eksempel å prøve å holde Frognerparken ren, mens alle de andre bare forsøpler den, og da blir Frognerparken uansett forsøplet. Og som dere kanskje ser, så dette her også, igjen, fangens dilemma. Den dominante strategien vil være her å velge å ikke samarbeide om å bidra til det kollektive gode. Fordi hvis alle de andre samarbeider, så lønner det seg meg å la være, da kan jeg nyte godt av det kollektive gode uansett. Hvis derimot alle de andre la være å samarbeide, så mitt potentielle bidrag fullstendig bortkastet. Så uansett hva de andre gjør, så lønner det seg for meg å ikke velge å samarbeide, og velge det som kalles gratispassasjer-strategien. Og da havner vi her, folkens. Og bare for å gi dere en konkret og ganske sånn dagsaktuell illustrasjon,
Som dere kanskje vet, så var det globalt klimatoppmøte I København I 2009 som kollapset fullstendig havarerte uten at man kom frem til egentlig noe som helst. Og la oss bruke det som en illustrasjon da, og la oss si at nasjonalstatene, representantene for nasjonalstatene aktøren her. Og la oss si at det handler om her, skal vi etablere en avtale hvor for eksempel hver nasjon forplikter seg til å ta på seg en 20% reduksjon av CO2-utslipp innen de neste 10 årene eller ikke. Og det å påta seg denne forpliktelsen, det vil da være samarbeidsstrategien A, mens det å ikke påta seg denne strategien, det vil da være E. Og som dere ser, for hvert enkelt land I disse forhandlingene, så vil det lønne seg at alle de andre påtar seg forpliktelsen. Da vil CO2-mengden I atmosfæren synke, og man vil sette, forhåpentligvis sette en brems på global oppvarming. Det neste beste at jeg også bidrar, men da vil tross alt da vil vi etablere dette kollektive gode. Men jeg vil måtte bidra litt. Det tredje beste at ingen av oss gjør noe. Da får vi ikke etablert dette kollektive gode, da får vi ikke dempet global oppvarmingen, men jeg slipper I hvert fall å kaste bort, eller vårt land slipper å kaste bort penger på dette, og det verste at vi prøver at vi liksom the do-gooders, mens alle de andre lar være. Som dere ser, igjen, den dominante strategien her for hvert enkelt land vil la være å ikke samarbeide og ikke forplikte seg til 20% reduksjon. Og hvis alle de andre samarbeider, vel, så vil jeg nyte godt av denne, klima, denne globale denne reduksjonen uansett, men hvis de andre ikke samarbeider, så vil vårt bidrag være fullstendig bortkastet. Dette bare for å illustrere allmenningens tragedie I praksis. Ok, spørsmål? Spørsmål? Bare med dette eksempelet til slutt. Ikke dette litt sånn abstraksjon av det absurdum? I og med at det jo ikke har makt til det hele forholdet, eller hvorvidt heller kanskje aktørene virkelig ønsker å få det til gode? Altså de villige til å risikere, om det selv eller alene står for Det ikke noe, altså I denne teorien så forutsetter det at egentlig hver enkelt stat har ganske idealistiske preferanser. At man ønsker å redusere totale mengden klimautslipp fordi man ønsker å komme I tråd med global oppvarming. Og at man villig til å påta seg en kostnad. Men man snill, men man ikke dumsnill. Så det vil si at man vil ha dette kollektive gode, men man, ikke, man vil, vil ha det ved hjelp av minst mulig ressursbruk. Og hvis hvert enkelt part rasjonell, så vil hver enkelt part tenke at uansett hva motparten gjør, så lønner det seg for meg å la være å bidra. Fordi hvis alle de andre gjør jobben, vel, da nyter jeg godt av det. Og da vil mitt bidrag bare være bortkastet ressurser. Hvis andre, de andre la være å bidra, vel, så mitt bidrag fullstendig bortkastet igjen. Så uansett hva de andre gjør, så vil det lønne seg for meg å la være. Og når alle tenker sånn, så skjer det ingenting. Men her det forutsetter ikke at man har super egoistiske preferanser og gir blaffen I alt annet. Tvert imot, dette forutsetter at man har idealistiske preferanser for at man ønsker å løse et stort globalt problem, kanskje det største globale problemet deres generasjon står overfor, men man ikke dumsnill. Man snill, men ikke dumsnill. Man kaster ikke bort sin rasjonalitet, man prøver å realisere disse målene på mest mulig effektive måter. Og så kommer spørsmålet om makt, og som de av dere som fulgte med vet, så var det jo mye det handlet om, altså de rike mot de ikke så rike landene, så det illustrerer kanskje et problem med denne type modeller, at det man gjør at man isolerer og henter liksom noen viktige elementer ved situasjonen, og så kan også rendyrke man dem, og så kan man alltid si at ja, men situasjonen uendelig mye mer kompleks enn som så. Det som styrken ved å si at verden alltid mer kompleks enn som så, selvfølgelig at man blir mer realistisk. Det som problemet at da blir det nesten umulig å komme frem til noe som helst. Altså, ting verden uendelig kompleks. Vi trenger modeller som trekker ut de viktigste elementene ved situasjoner, og for på den måten å kunne analysere hva som skjer og hvorfor det skjer. Og det styrken til denne type modeller. Så det handler egentlig litt om hvor... Vil du ha masse ulike teorier som veldig tett på fenomenene, eller vil du ha noen få teorier som ikke så tett på, men som mer elegante og mer enkle? I det siste tilfellet så vil du like spillteori, I det første tilfellet så vil du sannsynligvis ha mye mer sansen for den type teori vi særlig skal snakke om neste gang, som litt mer sånn mikrointeraksjonistisk situasjonsanalyse, som går mye tettere på det som faktisk skjer, og har mye mindre generaliserende, abstraherende ambisjoner. Det svaret på spørsmålet ditt? Fint. Da rekker jeg å bruke 5 minutter på å introdusere det neste spillet, og så kommer jeg til å bruke de 10 første minuttene av neste time på å snakke om det, og så blir det den siste halvtime til å snakke om bytteteori. Det neste spillet det heter MS.
moderat selvhevdelse. Og la oss igjen gå tilbake til situasjonen hvor jeg og en kamerat, eller dere og du og en kamerat, har rant en lokal 7-11. Nå er utgangspunktet litt annerledes. Politiet har sterk mistanke om at dere har gjort det, men de har ingen bevis. Slik at hvis ikke de får en tilståelse fra en av dere, så vil de ikke få noen fellende dom. Da går dere fullstendig fri. Da endrer rangeringen av utfallene seg noe ved at de to øverste alternativene bytter plass. Mer spesifikt, det beste nå, husk at I ikke tilstår og T tilstår. Det beste nå vil være at ingen av oss tilstår. Da går vi fri begge to. Hvis ingen av oss tilstår, så har ikke politiet nok bevis, da kan de ikke dømme oss. Det neste beste er at jeg tilstår og at motparten ikke tilstår. Da vil jeg få ett år, hun vil få fire år. Det tredje beste vil være at vi begge tilstår. Da vil vi få tre år hver. Og det verste vil igjen være at jeg ikke tilstår, men at motparten tilstår. Da vil jeg få fire år, mens motparten vil da få ett år. Ok, aktørene de samme. Jeg og du. Ønskene, preferansene fortsatt de samme. Minst mulig tid i fengsel. Alternativene fortsatt de samme. Tilstå og ikke tilstå. Så spør jeg dere, det noen dominant strategi her? Hvis motparten velger å ikke tilstå, hva lønner seg for meg å gjøre? Ikke tilstå. Enig det? Da får jeg null år, da går vi fri. Da får ikke politiet bevis. Vi går fri begge to. Med andre ord, hvis motparten velger å ikke tilstå, så lønner det seg for meg ikke tilstå. Hvis motparten derimot velger å tilstå, hva lønner seg for meg å gjøre da? Tilstå. Finnes det noen dominant strategi her? Finnes det en strategi som best, uansett hva motparten gjør? Svaret nei. Fordi hvis motparten ikke tilstår, så lønner det seg også for meg å ikke tilstå. Hvis motparten tilstår, så lønner det seg for meg å tilstå. Som andre ord, avhengig av hva motparten lønner det seg enten å ikke tilstå, eller å tilstå. Med andre ord, dominant strategi? Nei. Spør neste spørsmål da. Hva med likevektstilstander? Dette en likevektstilstand? At ingen av oss tilstår? Har noen av oss noen grunn til å trekke tilståelsen vår tilbake igjen? Nei, har noen av oss noen grunn til å faktisk velge å tilstå når vi finner ut at motparten ikke har tilstått? Unnskyld. Har noen av oss noen grunn til å plutselig finne at nei, jeg vil tilstå når vi finner ut at motparten ikke har tilstått? Nei, for da vil jeg gå fra 0 til 1 år. Enig det? Og det samme gjelder for motparten, som også vil da gå fra ikke få straffe deltatt til å få 1 år. Så dette et likevektstilstand. Enig det? Når begge ikke tilstår, og man finner ut at motparten heller ikke... Når jeg ikke tilstår, og jeg finner at motparten ikke har tilstått, så ser jeg ikke noen grunn til å forandre min strategi. Dette en likevektssituasjon? Vi tilstår begge to. Jeg finner ut at motparten har tilstått. Har jeg noen grunn, hvis jeg vil minimere straffen jeg får, har jeg noen grunn til å trekke min tilståelse når jeg finner at motparten også har tilstått? Nei, for hva skjer da? Da går jeg fra 3 til 4 år. Da mister jeg den straffereduksjonen, den strafferabatten som jeg eventuelt fikk. Og det samme gjelder motparten. Som andre år, det finnes likevekt, det finnes to. Det finnes at ingen av oss tilstår, og det finnes at vi begge tilstår. Så er spørsmålet da. Det slik at begge partene foretrekker en av disse likevektstilstandene fremfor den annen? Det slik at TT og II, at en av de to situasjonene er foretrekket av oss begge to? Det det? Ja. Hvilken det vi foretrekker? Foretrekker jeg at vi havner i en situasjon hvor begge tilstår, eller foretrekker jeg at vi havner i en situasjon hvor ingen av oss tilstår? Hvor ingen av oss tilstår, for da får ingen av oss noe straff. Som andre ord, av disse likevektssituasjonene, så det at ingen tilstår, den begge parter foretrekker. Og spørsmålet da, har dette spillet noen løsning, som jeg sa til dere? Løsning enten at det en dominant strategi, da vil alle partene velge den. Her var det ingen dominant strategi, så da kan ikke det bli spillets løsning, slik det var i fangesdilemma. Den gjelder ikke. Ok, det slik at det bare en likevektssituasjon her? Nei, det to likevektstilstander. Men det slik at alle foretrekker samme likevektstilstand? Svaret her ja. Som andre ord, her havner begge partene i situasjonen hvor ingen av dem tilstår. Enig det? Det blir løsningen. Det eneste som kan få partene til å fravike det, informasjonsmangel. At man tillegger for eksempel motparten, at man tror at motparten tror at det en fangens dilemma-situasjon og velger gratis passasjerstrategien eller redde det som reddes kan tilstå strategien. Men så fremt begge vet hva de synes om situasjonen og hvilke ønsker de har og hvilken informasjon de har, så vil begge velge å ikke tilstå. Da vil man realisere denne løsningen. Og det siste spørsmålet da, før vi tar pause, det det følgende. Denne situasjonen parett optimal? Denne løsningen, altså at ingen av partene tilstår, parett optimal? Finnes det noen alternativ her, som slik at noen kan få det bedre, uten at noen kan få det verre?
Nej, som andra ord är detta är lösningen på detta spelet Pareto optimal eller Pareto suboptimal? Pareto optimal, optimal. Man kan gå lite sur. Är det ena det optimal? Alltså en situation är Pareto optimal, hvis det inte finns något alternativ som är slik att någon kan få det bättre utan att någon får det värre. Den är suboptimal, alltså underoptimal, inte så bra som den kunde varit. Hvis det finns ett alternativ som är slik att någon kunde få det bättre utan att någon får det värre. Och här är det ingen slik situation. Alla andra alternativ innebär att vi går från att inte få någon straff till att vi får någon straff. Och ingen av oss önskar mer straff. Med andra ord, denna situation är Pareto optimal. Och då tar vi ett kvarters paus. Välkommen då till andra timme. Tema för denna föreläsningen är samhandling. Vi har nu gått ett hack upp från handling och börjat studera det som sker när folk inte bara handlar men handlar samman med varandra, förhåller sig till varandra. Vi har börjat att snacka om idag tar vi för oss två riktningar som förutsätter att vi är rimligt förnuftiga, rationella. Och vi har snackat om spillteori så långt. Och vi har tagit för oss några premisser för spillteori, alltså aktörer, önskar uppfattningar, strategier, dominanta strategier, likvikt, lösning och Pareto optimalitet och suboptimalitet och så har jag illustrerat med två spel, först fångens dilemma och så nu då rätt för paus det spelet som kallas moderat självhävdelse. Och nu ska jag ge dig en mer konkret illustration på hur detta spel om moderat självhävdelse kan brukas. Det som är kännetecknande med moderat självhävdelse är att det finns ingen dominant strategi för de avhängiga motparten gör så vill det löna sig att välja olika strategier för mig. Det som däremot finns är två likvärdspunkter och hvorav bägge parter företräcker det samma. Det detta spelet kan brukas till i någon tillfälle är att visa hur det samarbete faktiskt etableras. Så detta spelet har på något sätt mer optimistisk glad budskap än fångens dilemma. Men detta spelet kan också brukas i lite mer sån avslöjande kritisk förstånd till att peka på följande att när man av en eller annan grund har havnat här i den suboptimala likvärdssituationen i detta tillfälle att bägge tillstår så kan det ofta vara fryktligt vanskligt att komma sig upp dit. Man kan bli fångat, stuck, låst in i ett suboptimalt likvärdspunkt. Och på pensum så har jag satt upp en artikel som jag själv syns är jättegod och viktig och relevant som illustrerar akkurat detta, nämligen artikeln till Gary Mackey som heter Ending Foot Binding and Infibulation, alltså slutet på fotbindning och omskäring. Det han gör är att analysera destruktiva svårt destruktiva mänskliga praxiser som exempel på att man har havnat här att man spelar ett moderat självhävdelsespel men att man har havnat i det suboptimala likvärdspunktet och att man inte klarar att komma sig upp till det optimala likvärdspunktet. Det är utgångspunkten för detta spelet, så att spelteori kan också brukas till att analysera det som låsa situationen där det på något sätt upplagt för alla parter att man egentligen borde komma sig över en annan situation och ingen har något tape på det men man likväl inte klarar. Och utgångspunkten är då två svårt destruktiva praxiser, nämligen henholdsvis då fotbindning i Kina och omskäring. Och inte ha liksom någon betänklighet med att säga att detta här är svårt destruktiva mänskliga praxiser. Hvis vi först tar för oss fotbindning, alltså jenter mellan 6 till 8 år gamla, de får då, hvis detta är fötterna deras, så först tar man stortån, bänder in, så tar man alla de andra tärna och bänder in den och så knyter man det samman. Hvis det går på nätet så kan det se bilder av det här förfärliga måte att göra jenter till kröplingar på. Extremt vandaliserande. När det gäller omskäring så tar man då utan bedövelse enten att skrapa veck eller att skära veck då kvinnans klitoris när en jente är i stämmel om 6-8 år hon också. Och så efter man har gjort det, fortsatt utan bedövelse så syr man då igen skeden. Man låter det bara vara en liten öppning igen till urin och menstruationsblod. Bägge praxisen är extremt vandaliserande, extremt traumatiska och extremt smärtefulla och extremt farliga och påför kvinnor stora lidelser. Så hur kan det ha sig då? Att detta sker. Jo, Mackey analyserar detta som ett moderat självdödsspel. Premissen hans är som följer. Premiss 1. Och han tar utgångspunkt i att det särskilt är föräldrar, att det är föräldrar som fattar beslutningen om då döttrarna ska omskäras, fotbindas eller inte. Premiss nummer 1. Föräldrarna önskar att barnen själva ska gifta sig och få barn. Det är premiss nummer 1. Premiss nummer 2 är att män är osäkra på farskap. En kvinna som föder ett barn vet att hon är mor till detta barnet. En man som blir sagt att vara faren till ett barn kan inte 100% säkert veta att det är han som är faren gitt mänsklig förplantningsakten slik den faktiskt är. Premiss nummer 3. Därför så vill män ha en eller annan form för försäkring, ett eller annan form för tecken på att de faktiskt är faren. De vill ha tecken på att kvinnan är ärbar, att kvinnan är sexuellt tillbakahållen, att hon är trofast och så vidare. Punkt nummer 4, eller premiss nummer 4.
fotbinding og omskjæring blir på en måte tegn eller signaler eller symboler på at kvinner ærbare, at kvinner seksuelt tilbakeholdende, beskjedne, moderate, trofaste, hengivende og så videre. Premiss nummer 5. Foreldrene som gjør dette med barna sine, omskjærer dem og fotbinder dem, og mennene som siden da gifter seg med dem, i utgangspunktet ikke sadister. De glad i barna sine og partnerne sine. Da kan man sette opp dette som et moderat selvhevdelsesspill, hvor skal vi se her. Da bare skriver jeg S er signalisering, altså FB er fotbinding eller omskjæring. Altså, det den strategien hvor foreldre faktisk velger å enten da omskjære eller fotbinde barna sine. Mens A lik avstå fra dette. Og situasjonen var da som følger. Det beste ville være at alle velger å avstå. Da ville foreldrene få giftet på døtrene sine, uten at man påfører dem forferdelige lidelser. Det nest beste ville være at jeg velger å signalisere, altså enten omskjære eller fotbinde datteren min, mens alle de andre velger å avstå. Da vil jeg ha et såkalt komparativt fortrinn på ekteskapsmarkedet. Da vil min datter være et desidert mest giftbar, ærbar, ren, hengiven og så videre. Altså hun vil liksom stå ut i mengden. Når jeg likevel foretrekker at ingen av oss omskjærer eller fotbinder, så det fordi at jeg tross alt må påføre henne store smerter ved å realisere alternativ hvor alle de andre lar være, men hvor jeg faktisk da omskjærer eller fotbinder min datter. Det tredje at vi alle omskjærer eller fotbinder døtrene våre. Da har alle samme mulighet på ekteskapsmarkedet, men det har en pris, en ganske høy pris for sin milk, nemlig da store lidelser for kvinner. Og det verste ville da være at jeg avstår, mens alle de andre velger å fotbinde eller omskjære. Da vil min datter være mer eller mindre ugiftbar. Slik at jeg vil ikke realisere det som mitt hovedønske, nemlig da å få giftet bort datteren min, og få da å videreføre slekten på tvers av nye generasjoner. Ok. Så aktørene her altså foreldre, som fatter beslutninger på vegne av barna, med henblikk på deres ekteskapsstrategier. Ønskene deres at de vil reprodusere slekten, altså de vil få giftet på barna sine, døtrene sine, og få nye for barnebarn, og så på den måten da opprettholde slektslinjen. De har to alternativer. De kan velge en signaliseringspraksis, nemlig da omskjæring, fotbinding, eller de kan avstå fra det. Finnes det noen dominansstrategi her? Det gjør det ikke, for hvis de andre avstår, så lønner det seg for meg å avstå. Hvis de andre faktisk omskjærer eller fotbinder, så lønner det seg for meg å fotbinde eller omskjære. Som andre, det finnes ikke noen dominansstrategi, men det finnes to likevektspunkter. At ingen lar være. Hvis ingen lar være, hvis ingen av foreldrene omskjærer eller fotbinder døtrene sine, så har ingen insentiv for å ingen enkeltfamilie insentiv for faktisk å begynne å gjøre det, for da kommer man i en situasjon som dårligere. Og det andre at alle gjør det. Hvis alle andre fotbinder eller omskjærer døtrene sine, så har ikke jeg noen insentiv for å la være, fordi da vil jeg dramatisk redusere min datters eller mine døtres sjanser på ekteskapsmarkedet. Det som Mackies utgangspunkt at man i Kina i lange perioder og i Nord-Afrika, altså nordlige delen, arabiske delen av Afrika, havnet her. Og jeg skal etterpå kort bare vise, han gir en historisk forklaring på hvorfor man havnet der, men hans utgangspunkt at man har havnet i dette her, i denne situasjonen, i det suboptimale likevektspunktet, og at man ikke kommer seg opp dit. Det på en måte hans forklaring på denne praksisen. Han har en forklaring på hvorfor den oppstod, men jeg skal ta den etterpå, men først, vi har den av en eller annen grunn, av historisk kontingente årsaker, havnet her. Og da spørsmålet, hvorfor det slik da at vi ikke klarer å komme oss herfra til dit, når alle har interesse av at vi skal komme oss dit? Hvorfor klarer vi ikke det? Og det begrepet han innfører da begrepet om informasjonsfelle. Før jeg tar det begrepet, dere med meg på at dette her et moderat selvhevdelsesspill? Ser dere det? At det har akkurat samme strukturen, logikken, som dette. Dere med på det? Hvorfor kommer man seg ikke fra en situasjon hvor alle omskjærer og fotbinder døtrene sine, til en situasjon hvor ingen gjør det, når alle foretrekker den sistnevnte situasjonen? Jo, på grunn av det Mackie kaller en informasjonsfelle. Han tenker som følger. Alle foreldrene har en sånn vag fornemmelse av at alle de andre også ønsker å komme ut av den situasjonen. Ingen ønsker egentlig å fotbinde eller omskjære døtrene sine, og jeg tenker at alle de andre sannsynligvis også heller ikke ønsker det.
Men hvordan kan jeg vite at det faktisk stemmer? Kostnaden man påtar seg ved å finne ut av om man har rett eller ikke, ekstremt høy. Kostnaden man påtar seg ved å sjekke om den oppfatningen faktisk sann eller ikke, altså oppfatningen at dette egentlig tullete og alle her om dette tullete, kostnaden ved å sjekke ut om den oppfatningen faktisk sann, ekstremt høy. Ergo så avstår man fra å gjøre det. Og når alle avstår fra å gjøre det vel, så skjer det ingenting. Og så spørsmålet da, hvorfor er kostnaden ved å innhente informasjonen om de alle andre også enige om at man egentlig bør gå herfra til dit så høy? Jo, delvis så kan det ha å gjøre med oppfatningen om hvordan verden sånn fysisk kausalt skrudd sammen. Hvis du for eksempel tror at mannlig penis blir ødelagt, faller av hvis den kommer i kontakt med en kvinnelig klitoris, så det ganske risikabelt å ikke omskjære. Eller hvis du tror at barn som blir født og dør hvis de kommer i kontakt med en kvinnelig klitoris i løpet av fødselen, så det også ganske risikabelt å ta sjansen på å teste den oppfatningen. Så delvis så kan den informasjonsfellen ha å gjøre med at hvis du tar feil, så konsekvensene så dramatiske fordi du har visse oppfatninger om hvordan verden skrudd sammen rent fysisk kausalt. Men kanskje enda viktigere de sosiale konsekvensene. Hvis det viser deg at du tar feil, så får det enormt store sosiale kostnader, nemlig i form av ostrakisme eller sosial utstøtning, at du blir på en måte plassert, sett på som en person av non grata, en ikke-person. Du får ikke giftet på døtrene dine, du på en måte den eneste som havner i en sånn outsider-situasjon. Hvis din datter den eneste som ikke blir omskåret, eller ikke fotbindet, så hennes posisjon fryktelig, fryktelig vanskelig. Det grunnen til at man ikke kommer herfra til ditt, eller da herfra til ditt. Man har havnet i en informasjonsfelle. Man vil komme herfra til hit, og man har en idé om at alle andre egentlig også vil komme herfra til hit. Men det å finne ut om det faktisk slik, det å foreta den handlingen som bryter med dette mønstret, har så enormt store kostnader at man avstår fra det. Det Mackies forklaring på hvorfor man ikke kommer seg ut av denne suboptimale likevektssituasjonen. Ser dere det poenget? En informasjonsfelle. Man har en idé om at alle de andre enige om at man kunne kommet bedre ut av det, men å teste ut om den ideen faktisk sann eller ikke, om man faktisk har rett, vil ha potensielt så store negative konsekvenser at man ikke tar sjansen. Fordi hvis man tar feil, så ødelegger man fullstendig sin datters muligheter på ekteskapsmarkedet, og kanskje også ruinerer man sin egen slekt og sin egen familie. Så neste spørsmålet da. Hvordan har det seg at man kom i denne situasjonen in the first place? For det litt rart at man ikke egentlig bare havnet direkte hit. Hvorfor har man havnet her in the first place? Og da gir Mackie en historisk forklaring som man kan være enig eller enig. Jeg skal ikke bruke mye tid på det, men bare skissere hovedelementene i hvorfor Mackie mener at vi kommer her in the first place. Årsaken som følger. Som forelder som skal gifte bort døtrene dine, så har du to strategier. Du kan velge å prøve å gifte dem bort oppover, eller du kan prøve å gifte dem bortover eller nedover. Oppover til folk som har mer prestisje enn deg, eller bortover til folk som har like mye eller eventuelt også mindre prestisje enn deg, og du vil velge det som mest effektivt. I de samfunnene som det her snakkes om, altså Kina, kinesiske sivilisasjonen og de nordafrikanske arabiske sivilisasjonene, var den sosiale ulikheten ekstremt stor. Opphopningen av rikdom, innflytelse og makt på toppen var ekstremt stor, slik at det ville si at den beste strategien for en forelder, det var mye bedre for en forelder, å la datteren sin være for eksempel kone nummer 314 til sultan ditt eller datt, eller til keiser ditt eller datt, enn å være den eneste konen til naboen. Som andre ord, det var en mye bedre, mye mer fornuftig ekteskapsstrategi på vegne av døtrene å gifte opp døtrene oppover. Hva skjer da når en keiser, en fyrste, en sultan, en kalif eller hva det måtte være for noe, la oss si et harem på 2000, 3000, 4000 kvinner? Jo, det blir ekstremt maktpåliggende for ham å kontrollere disse kvinnenes seksualitet. Han vil ha seksuelt monopol på dem. Hvordan skal han skaffe seg det? Han må finne en eller annen strategi, en eller annen måte å kontrollere og temme fryktelig mange kvinner samtidig på seksuelt. Han trenger med andre ord en strategi som både temmer og hemmer dem. Og da Mackies poeng, og her går han litt mer inn på sånne spesifikke ting som jeg ikke skal komme inn på, at fotbinding og omskjæring veldig effektive måter å gjøre det på, fordi begge deler virker ekstremt hemmende, og derigjennom også temmende på kvinners seksualitet og kvinners liv og muligheter som sådan. Så det etablerer seg, fotbinding og omskjæring etablerer seg som praksiser på hoffene, inne på toppen av samfunnet, og derfra så sprer de seg utover og blir til en hvorfor konvensjoner, eller sånn gjør vi det alle her i dette samfunnet. Det den måten Mackie mener at vi havner i en posisjon preget av at alle fotbinder eller omskjærer døtrene sine, at det på en måte blir konvensjonen, det blir sånn gjør vi det her. Hittil har budskapet hans vært ganske pessimistisk, og jeg mener at denne formen for analyse ekstremt effektiv. Jeg mener for eksempel at veldig mye, kanskje er det ateisten i meg som, og litt sånn militant ateisten i meg som slår gjennom meg sånn, men jeg mener at veldig mye religiøs praksis kan avsløres på denne måten. Hvorfor går fryktelig mange i kirken for eksempel? Jo,
Det fordi de har havnet I et suboptimal likevektssituasjon, hvor alle egentlig skulle ønske at de slapp å gå I kirken, men den eneste måten å signalisere at man en pålitelig, decent, anstendig, ordentlig, kompetent samfunnsdeltaker på, gjennom å gå I kirken. Og man havnet I en informasjonsfelle man tør ikke la være, fordi den potensielle konsekvensen av ikke å møte opp I kirken, at man får rykte på seg som en person non grata, altså en person som ikke til å stole på, og blir støtt ut, både du og familien din, I det lokalsamfunn man en del av. Så det veldig mange såkalte liksom tradisjonelle praksiser, mener jeg, og som tilsynelatende virker dumme, kan ses på som, jeg sier ikke at alle religioner dum, jeg sier ikke det for all del, men det bare en illustrasjon. Veldig mange tilsynelatende rare, merkelige praksiser tror jeg kan analyseres som på denne måten her, at man kan så liksom avsløre hvor, at man har havnet I en suboptimal likevektssituasjon som man ikke kommer seg ut av, fordi kostnaden ved å finne ut at alle har enig om at man vil ut av den, veldig, veldig høy. Så til folk som politisk konservative, og som sier at tradisjonen så også liksom inkorporerer og generasjoner av menneskelig visdom, så kan man si at så derfor kan man liksom ikke tukle med konvensjoner og tradisjoner og normer og så videre, så kan man si at veldig mange konvensjoner og tradisjoner potensielt suboptimale likevektstilstander som man ikke kommer seg ut av I moderate selvledelsespill. Det et ganske sånn, hvis det kommer et argument, så tror jeg mange vil kanskje føle seg truffet. Dere føler det tydeligvis ikke sånn veldig truffet. Så da, for å kunne sløyfe, hva da Mackies positive budskap her? Jo, hans positive budskap at denne formen for praksisen, disse, sånne, hvor man havner I det suboptimale likevektstilstanden I et moderat selvledelsespill, kan være fryktelig vanskelig å komme ut av, men når man først kommer ut av den, så skjer det fryktelig raskt. Altså, fotbinding I Kina hadde eksistert I 1000 år så, rundt forrige århundreskiftet, rundt år 1900, så I løpet av 10-15 år, altså I løpet av under en generasjon, så mer eller mindre forsvant det. Og det han peker på som de tre viktigste faktorene, som han skriver om I artiklen, at det som bidrar til dette var for det første informasjon. Det ikke slik at menns seksuelle nytelse øker når de ligger med kvinner som har maltrakterte føtter, for eksempel. Det ikke slik at kvinner lever bedre liv og har det bedre og blir vakre av å ha maltrakterte føtter. Man kan rett og slett bare komme informasjon som tilbakeviser en hel haug med feilaktige påstander om hva for eksempel fotbinding eller omskjæring gjør med kvinners liv. For det andre, press utenifra at I Kinas tilfelle så ble fotbinding sett på som en antikvert, irrasjonell, tåpelig praksis av land utenifra, som Kina etter hvert av, fordi Kina ønsket å modernisere. Kina så på som viktige samtalepartnere, og Kina har signifikante andre, som George Herbert Mead, sosiologen, ville sagt. Men, ikke minst, det det viktigste, det ble etablert fotbindingsfrie enklaver. Foreldre gikk sammen og sa at følgende, vi danner en gruppe foreldre I dette samfunnet som ikke fotbinder døtrene våre, og som nekter å gifte bort sønnene våre til familier, til menn, nei, til familier som har fotbundet døtrene sine. Så det man gjorde at foreldre gikk sammen og lagde en form for enklaver, en form for fotbindingsfrie romsfærer. Dermed så opphevet man også informasjonsfellen. Så ifølge Mackie så det altså informasjon, påviser hvilke destruktive konsekvenser denne type praksiser har, press utenifra, og ikke minst at noen må gå foran og danne liksom sånn lokale enklaver hvor man kommer seg ut av disse praksisene og kommer seg fra det suboptimale til det optimale likevektspunktet. Så det det positive budskapet her. Ok. Synes dere dette var vrient, eller hang dere sånn noenlunde med? Dere har sett hva jeg har gjort. Vi har brukt et spill, moderat selvledelsespillet, som har ikke ett, men to likevektspunkter, hvorav det ene klart foretrukket fremfor det andre. Problemet at noen ganger så kan man havne I det mindre foretrukne likevektssituasjonen, sånn som I tilfelle av fotbinding og omskjæring. Når man først har havnet I det mindre attraktive likevektspunktet, så kan det være fryktelig, fryktelig vanskelig å komme seg ut av det. Hvorfor det? Jo, på grunn av en informasjonsfelle. Man selv ønsker man ikke å være der, og man innbiller seg at mange andre enige med en, men å finne ut om det faktisk slik at andre enige med en, har potensielt veldig, veldig store kostnader I kraft av at særlig at man kan bli sosialt utstøtt hvis det viser at alle de andre egentlig ikke var enige med deg. At den potensielle kostnaden ved å komme seg ut, ved å teste ut om det faktisk slik at ikke bare jeg, men også alle de andre vil vekk, så høy at man tør ikke, man tar ikke sjansen, man ikke risikovillig nok. Og så gir også Mackie en mer historisk forklaring på hvorfor man havnet I dette liksom, suboptimale situasjonen in the first place, som har å gjøre da, med strategier som foreldrene velger når de gifter bort døtrene sine, hvordan det lønner seg å gifte døtrene oppover til rike herskere, som da får problemer med å kontrollere kvinnes seksualitet, og hvordan da fotbinding og står det stille for meg, fotbinding og omskjæring blir da
måter å kontrollere kvinners seksualitet på, og som da etter hvert blir dominerende i hoff, de øvre sirklene av samfunnet, og som deretter da sprer seg ut i resten av samfunnet og blir en form for konvensjon. Sånn gjør vi det her. Men hans glade budskap at det mulig å komme seg ut av det, at det skjer ofte ikke gradvis, men det skjer ofte sånn. Når det først skjer, så skjer det veldig, veldig raskt. Og det skjer særlig når det da kommer ved hjelp av informasjon, ved hjelp av press utenfra, og ikke minst at noen går sammen og danner en form for lokale enklaver, hvor man setter denne logikken ut av spill. Spørsmål? La meg da runde av spillteori med å diskutere litt noen styrker og svakheter ved denne teorien. La meg bare peke på noen, raskt peke på noen styrker først. En styrke ved denne teorien bare at den så ekstremt gjennomarbeidet. Dette den mest gjennomarbeidete, elegante og systematiserte teorien om sosial samhandling vi har innenfor samfunnsvitenskapen og sosiologien. Det ett viktig argument for spillteori. Et annet viktig argument for spillteori at den ivaretar vår forståelse av folk som rimelig fornuftige, som rimelig rasjonelle. Som jeg sa til dere forrige gang og første gang, så det mange argumenter for å behandle folk som rimelig fornuftige, og det gjør denne teorien fullt ut. Et tredje argument for at, og det skal vi komme tilbake til i senere forelesninger, vi snakker om aggregering, at dette en effektiv teori til å tette mikro-makro-gapet. Man kan bruke spillteori til å vise hvordan samhandling på mikronivå får konsekvenser opp på makronivå. Vi skal for eksempel snakke om det i forbindelse med kollektiv handling og kollektive beslutninger. Jeg lurer på om det i forelesning nummer 10, er det vel, så vidt jeg husker i farten. Slik at det også et argument for denne teorien, at den tetter mikro-makro-gapet. Et fjerde argument for denne teorien at den gir en veldig enkel fremgangsmåte for å analysere sosialt liv. Finn aktørene, finn ønskene og oppfatningene, finn strategiene, sett opp som et spill, finn dominante strategiene, hvis ikke så finn likevektspunktene, hvis ikke det finnes en likevektspunkt, vel, så kanskje finnes det ikke noe mulighet for å være rasjonalitet. Altså det gir en enkel oppskrift på hvordan man skal gå frem for å analysere sosialt liv. Så de av dere som vil ha det, for dere så et spillteori da et godt utgangspunkt. Videre, og det det femte argumentet for spillteori, så mener jeg også at spillteori et fryktelig effektivt redskap for å analysere veldig med det som skjer i sosialt liv. Jeg mener at jeg har gått gjennom to spill for dere, men hvis dere har et repertoar, la oss si 8, det for min egen del, jeg kan en sånn 8-10 spill rimelig godt, og jeg mener at med de 8-10 spillene i verktøykassen, så kan jeg analysere, forstå veldig mye av det som skjer i sosialt liv. Veldig mange sosiale situasjoner, i veldig mange ulike kontekster, lar seg forstå og analysere ved hjelp av noen sånne grunnleggende spill. Fangens dilemma for eksempel mener jeg en situasjon, en type situasjon som man finner veldig mange steder, og som et veldig, veldig effektivt analytisk redskap for å analysere sosial samhandling, og dette er også litt sånn destruktiv sosial samhandling. Og det siste argumentet for spillteori at den også gjør det mulig å komme på sporet av det vi kunne løse en del sånne såkalte paradokser i samfunnslivet. Hvorfor det slik at individuelt rasjonelle aktører realiserer individuelt kollektivt irrasjonelle utfall? Det kan denne teorien brukes til å forklare. Den kan forklare en helt tilsynelatende form for irrasjonalitet, må vise at det egentlig rasjonalitet, men man må bare modellere det som spill slik man faktisk får det frem. Hvorfor klarer man ikke å etablere kollektive goder? Hvorfor krangler man partnere sammen så busta fyker? Det kan man bruke fangens dilemma til å analysere. Hvorfor det slik at man opprettholder og reproduserer ekstremt destruktive praksiser, sånn som for eksempel omskjæring og fotbinding? Det kan man bruke moderat selvledelse til å forstå. Ok, så det var bare noen viktige argumenter, i hvert fall fra mitt ståsted, for hvorfor spillteori en relevant teori. La meg så da peke på, og det blir det siste jeg sier om spillteori, noen svakheter ved denne teorien. For det første, problemet med det vi kunne kalle en form for kognitiv overbelastning, at man tilskriver aktørene for mye rasjonalitet. Fangens dilemma, moderat selvledelse, tilskriver ikke folk mer rasjonalitet enn jeg mener at det rimelig å gjøre. Jeg tror noe av grunnen til at jeg tror mange av dere kjenner dere igjen i disse spillene her, at dere tenker at det kunne jeg også gjort. Jeg forstår ofte en situasjon at sånn, at jeg har de alternativene, så velger jeg sånn og sånn og sånn, fordi det opplever som å gjøre det beste ut av situasjonen. Men hvis man tenker at man føyer på med flere typer aktører, med ulike typer preferanser, som ikke bare spiller ett, vi har sett på såkalte simultane spill, hvor man bare spiller mot hverandre en gang, men man ofte spiller mot hverandre over tid, hvor det skal være læring og sånn, så blir ting fryktelig, fryktelig kompliserte. Og det som har skjedd særlig innenfor samfunnsøkonomi, men også innenfor mye statsvitenskap, at man har utviklet hyperkomplekse spillteoretiske modeller som skal fange opp nærmest enhver situasjon, men som har det problemet at de totalt urealistiske. Get real. Man sier, det masse aktører, masse strategier, masse spill mot hverandre igjen og igjen og igjen,
Og så viser man matematisk at det faktisk en likevektssituasjon I denne situasjonen. Det faktisk et likevektspunkt som slik at alle ville velge det hvis de var fornuftige. Og så har artiklet et matematisk kompendium, et tillegg på 2-3 sider, hvor det et langt matematisk resonemang, hvor man beviser at det faktisk fantes en likevektssituasjon I den situasjonen. Og så forutsetter man at aktørene selv som I situasjonen, I løpet av 10-15 sekunder, skal liksom komme frem til det likevektspunktet og gå gjennom disse her matematiske resonemangene som da liksom tar 2-3 sider I et appendium I en artikkel. Totalt urealistisk. Men altså, dette mitt eget ståsted. Jeg mener at spillteori man bør bruke det som et ekstremt effektivt redskap for å analysere noen situasjoner, men mange drar det alt for langt og gjør det mer til en matematisk lek. Modellplatonisme blir slik at det blir totalt urealistisk. Et annet problem det følgende. Spillteori forutsetter at det ganske klart at aktørene rimelig klart definerte, og at reglene, at spillets regler også rimelig gitt. Men, og da kan man bruke spillteori, men I mange situasjoner så det ikke slik. I mange situasjoner så det veldig uklart hvem aktørene og hvilke ønsker oppfatninger de har, og det kan forandre seg. Og det også uklart hvilke typer regler som gjelder, altså hva slags spill man egentlig spiller mot hverandre. For å gi dere et eksempel, Jon Elster. Hvis dere vil vite, så mine to samfunnsvitenskapelige helter Jørgen Habermas og Jon Elster, så jeg bruker, bare hvis dere vil vite hvor dere har med henne. Jon Elster skulle analysere svenske lønnsforhandlinger, og han skulle bruke spillteori og triunderasjonell lag, men særlig spillteori, og det slår meg til at det nyttet ikke. Hvorfor ikke? Fordi situasjonen var så fryktelig kompleks. For det første, aktørene, altså hva som var aktørenes ønsker og oppfatninger, og hvem aktørene var, varierte hele tiden. Ulike typer konstellasjoner, og hva de ønsket, og hvilke virkelighetsoppfatninger de hadde, sånn, forandret seg hele tiden, og var ikke statisk. Fryktelig kompleks fløt. Og for det andre, reglene. Hva reglene som gjelder? Hva reglene for god adferd, dårlig adferd, osv.? Altså, dette fløtet var veldig uklart. Slik at det var en situasjon som jeg ikke tror helt utypisk, hvor det så mye usikkerhet om hvem aktørene hva deres oppfatning og hva deres ønsker og reglene såpass uklare og flyter, at rett og slett ikke, at situasjonen ofte ikke tilfredsstiller kravet som til å bli analysert spillteoretisk. Spillteoretikere vil selvfølgelig ikke akseptere dette og si at man alltid kan gjøre hva som helst til spillteori, men sånn I realismens navn så mener jeg at dette en rimelig god innvending. Pass på at jeg bare får med alle. Nettopp. Så til det jeg kanskje mener det største problemet I spillteori, at det en del sosiale utfall som teorien ikke kan forklare, og særlig gjelder det eksistensen av kollektive goder. I mange tilfeller så befinner vi oss I fangens dilemma-situasjoner, og så oppfører vi oss ikke sånn som denne teorien tilsier. Tvert imot så velger vi samarbeidsstrategien. Det kan være I mer sånn individuelle situasjoner hvor man spiller mot en eller to andre, men det kan også være I situasjoner hvor man spiller mot mange andre, og det handler om kollektive goder. Veldig ofte så klarer vi faktisk, noen ganger klarer vi ikke å realisere dem, og da gir denne teorien et effektivt redskap for å forstå hvorfor, men I andre tilfeller så klarer vi det faktisk, da gir denne teorien gale prediksjoner. Nå har etter hvert spillteoretikere kommet opp med ganske interessante forsøk på å vise hvordan de rasjonelle aktører som befinner seg I fangens dilemma-situasjoner kan etablere samarbeid, og vi skal snakke om det jeg selv mener det klart viktigste, nemlig Robert Axelrod sin teori om gjentatte fangens dilemmaer, hvor titt-for-tatt-strategien den mest nyttige. Det skal vi snakke om, jeg lurer på om det niende forelesning. Men uansett, det et problem for teorien at vi oppfører oss ikke alltid I tråd med det denne teorien forutsetter. Vi oppfører oss mer samarbeidsorientert I fangens dilemma-situasjoner enn denne teorien legger opp til. Og til sist så kan man jo også spørre seg da, og det sånn som sosiologer glad å si, om ikke denne teorien gir et litt for sånn kynisk bilde av sosialt liv, at sosialt liv et spill hvor vi prøver kontinuerlig å outsmarte hverandre. Egentlig det en realistisk god beskrivelse av sosialt liv? Vi ikke egentlig mye snillere og høflere med hverandre? Altså, ja. Ikke dette rett og slett en for kynisk beskrivelse av hvordan sosialt liv faktisk foregår? Selv mener jeg det en tullet innvending, men det mange sosiologer som kommer med den. De mener at dette en litt sånn amoralsk måte å beskrive sosialt liv på, jamfør særlig normsosiologene som vi snakket om forrige gang, og som vi skal snakke om også neste gang. Som jeg skal komme tilbake til, det ikke noe problem å forklare spillteoretisk også, eller det ikke, man kan I hvert fall gi ganske gode spillteoretiske forklaringer også på en del samarbeid og en del altruisme, slik at denne teorien forutsetter ikke at alle kyniske egoister som bare behandler andre som rene midler for å nå målene sine hele tiden.
Ok. Det var dagens dose spillkjøri. Noen som vil diskutere, noen som vil være enige, noen som vil være uenige, noen som vil innvende et eller annet, noen som vil klare et eller annet. Da blir det et kvarter bytteteori. Det litt kort tid, så jeg kommer ikke til å komme gjennom alt jeg vil si om bytteteori, men jeg kommer til å løse det på den måten at jeg kommer til å legge ut en video, enten ganske raskt eller litt senere, hvor jeg da går gjennom de tingene jeg ikke rekker å komme innom. Jeg går ut ifra at et kvarter bytteteori blir litt for snau tid, og jeg går også ut ifra at dere begynner å bli ganske maltrakterte i hodet, og kanskje ikke nødvendigvis så mottagelige for nytt stoff. Men uansett, bytteteori da den andre viktige måten å analysere sosial samhandling på, som tar utgangspunkt i rasjonelle aktører. Utgangspunkt i fornuftige aktører, som skaffer seg oversikt over alternativene sine, rangerer dem etter ønskverdighet og velger det beste. Slik at bytteteori tar utgangspunkt i den rasjonelle aktøren, og det bytteteoretikere sier at nytte ofte får oss til å ville bytte. Slik at selve kjernen i det sosiale, det sosialt liv når man sier sosialt ditt og sosialt datt, det man mener med sosialt for bytteteoretikere bytter, altså mennesker som overfører goder seg imellom. Og når vi overfører goder, så det fordi vi ser at det nyttig. La oss si at jeg har fanget to kaniner, og du har fanget to laks, og begge foretrekker vi variasjon i kostholdet vårt, da kan det jo være ganske nyttig da, at vi bytter. At jeg får en laks av deg, og så får du en kanin av meg. Da har vi oppnått noe som vi begge har interesse av, nemlig at vi får variasjon i kostholdet vårt, noe vi ikke ville fått hvis vi ikke byttet. Så det bare et eksempel på hvordan det sosiale relasjoner for bytteteoretikere består i bytter, at man utveksler ting, og det som motiverer folk til å inngå i bytterelasjoner, det at nytte, at man kommer bedre ut av det hvis man bytter, enn hvis man ikke bytter. Og til sist, at det slike bytter, som ligger til grunn for, og som man kan bruke til å forklare, de viktigste sosiale mønstrene i samfunnet, både på mikro, mellom eller meso, og på makronivå. Vi skal forholde oss mest nå på mikronivå, på å ta for oss selve bytteprosessen. Igjen, du platesamler, du har en liten skapelig interesse av plater, men du synes det litt ensomt. Så kommer du sammen med andre, som har den samme interessen. Dere bytter, du får entusiasmen hans for plater og får den måten bekreftet viktigheten av det han holder på med. Han får din tilsvarende entusiasme og får den måten bekreftet viktigheten av det han holder på med. Der har dere foretatt et bytte, hvor dere begge gir entusiasme og får entusiasme tilbake, og på den måten så får dere bekreftet viktigheten av og gleden i å holde på og samle plater som kanskje noen ville se litt sært. Og over tid så slutter flere seg til dere, og så etablerer dere en gruppe med platesamlere. Så det et eksempel man kan ta et sosialt mønster, dannelsen av en gruppe, men også tilsynelatende sært som platesamlere, som et resultat av at man inngår bytter fordi man innser at det nyttig, og i dette tilfellet så bytter man ikke da fysiske materielle goder, sånn som kaniner og laks, men tvert imot da det man kunne kalle psykosociale eller emosjonelle goder, altså anerkjennelse, respekt, entusiasme, glede og så videre. Det jeg skal gjøre nå, og jeg tror ikke jeg rekker så veldig mer, at jeg skal ta for meg noen grunnleggende trekk ved bytteteorien, og så får vi se hvor langt vi kommer i konkrete illustrasjoner. Hvis ikke jeg kommer så langt når det gjelder det, så får jeg lage det og legge det ut på en video til dere, så dere kan se det der. Det som pensumgrunnlaget for det jeg skal si nå, delvis det som står i moderne sosiologisk teori om bytteteori, og delvis da, og ikke minst, først og fremst, dere leser da kapittel nummer 4 i denne boken, Peter Blau's Exchange and Power in Social Life, og som en form for delvis da, en allmenn fremstilling av bytteteori, og delvis da, anvendt på et bestemt område, nemlig sosiale bytter, altså hvor det samhold, tillit og integrasjon kan oppstå i et samfunn som består av rasjonelt nyttemaksimerende individer som bytter seg mellom. Så utgangspunktet er bytteteori, og jeg klarer at vi holdt på lenger nå, at dere sikkert litt matte, men vi får holdt på litt lenger allikevel. Utgangspunktet er bytteteori igjen aktører, individer, som har noen ønsker, ting de vil oppnå, og som har noen oppfatninger om hvilke alternativer de har for å oppnå dem, og som da rasjonelle, i den forstand at de maksimerer nytte. Igjen,
skaffe oversikt over alternativene, rangere dem og velge det de synes best. Og så, det som da lim I sosialt liv, det som liksom kjernen I sosialt liv, det som selve essensen I sosialt liv, det som foregår I sosialt liv, det ifølge denne teorien da bytter. Og hva mener de med bytter? Jo, rett og slett at man overfører goder seg imellom. Jeg skal komme tilbake til hva slags type goder jeg snakker om, men det essensen I å bytte transaksjoner om dere vil. Man får et kode, og så gir man et kode. Frem og tilbake. Og det som driver disse byttene da nytte. At man ser seg tjent med faktisk å foreta disse byttene. Så man vil da bytte det hvis gevinsten større enn kostnaden. Skal jeg bytte en av mine to kaniner mot en av dine to laks? Vel, hvis jeg ser meg bedre tjent med å beholde hvis jeg ser meg bedre tjent med begge mine kaniner enn en av dine lakser, vel, så la jeg være å bytte. Hvis jeg derimot ser meg bedre tjent med en av hver enn to kaniner, så vil jeg faktisk bytte. Så igjen, det som motiverer bytter nytte. Og i de situasjoner man har da flere potensielle byttepartnere, for eksempel flere leverandører av den samme mobiltelefonen, eller flere potensielle kvinner som vil ha en, eller flere potensielle grupper av platesamlere som man kan bli en del av, så vil man da velge den leverandøren, om dere vil, som man da ser på som den beste. Så igjen, bytter overføring av goder mellom to eller flere individer, drevet av nytte, altså man bytter fordi man mener man har noe å tjene på det, begge parter mener de har noe å tjene på det. Slik at man velger å bytte der man har noe å tjene på det, og der man har flere potensielle leverandører av et gode, så velger man den leverandøren. Leverandøren man har forstått I overført betydning, som da den som I størst grad tilfredsstiller de ønsker man måtte ha. Og så, hva slags goder det snakk om da? Jo, for det første så det snakk om materielle goder. Mobiltelefoner, symaskiner, biler, hunder, katter, hytter, hus, tog, datamaskiner, nyrer. Altså all mulig slags fysiske ting som man faktisk kan bytte. Det et eksempel på de type godene, men, og det viktig, det noe av grunnen til at denne teorien også har vært sosiologisk relevant, immaterielle goder også en veldig viktig del av denne teorien. Denne teorien har et ganske bredt syn på menneskelig motivasjon, hvor ikke bare materielle, men også immaterielle goder spiller en stor rolle som motivasjon for menneskelig adferd. Delvis har det å gjøre med det opplagte, tjenester, passe barn for eksempel, male huset, pusse opp hytta eller hva det måtte være for noe, men også det vi kunne kalle psykosociale goder. Anerkjennelse, bekreftelse, klapp på skulderen, støtte, sånne type goder. Denne teorien forutsetter at denne type emosjonelle belønninger en svært, svært viktig motivasjonskraft, og at veldig mye av det som skjer I sosialt liv at vi bytter, men ikke materielle goder mot hverandre, men mot immaterielle goder. Hva det for eksempel platesamlerne bytter seg imellom? Det kan jo være plater, men også entusiasme og anerkjennelse, gjensidig anerkjennelse. Jeg vet at det litt sært å være platesamler, men du ser at det å være platesamler på en en viktig bra ting. Det det du gir meg, det det gode du gir meg, et immateriellt psykosocialt gode som du gir meg. Jeg gir deg tilsvarende det samme gode, en entusiasme og glede over å holde på med dette her. Jeg så å si oppfordrer viktigheten av det vi holder på med, det du holder på med. Det det immaterielle, psykosociale gode jeg gir deg. Slik at denne teorien legger stor vekt på at man må forstå bytter I vid forstand, ikke I snever materiell forstand, men I vid forstand. Og I vid forstand inneholder ikke bare immaterielle goder I form av tjenester, men også såkalte psykosociale belønninger. Emosjonelle belønninger, glede, stolthet, selvrespekt, og så videre. Og til sist, kan få plass til å skrive det her. Et gjensidighetsprinsipp. Ifølge denne teorien, som altså sier at vi mennesker fornuftige, vi gjør det beste for situasjonen, og det beste for oss vil ofte være å bytte med andre, og vi gir et eller annet, så får vi et eller annet. Og det kan både være materielle og immaterielle goder. Det som ligger under og som muliggjør disse byttene, altså strukturerer byttene, et bestemt prinsipp, en regel, en norm, eller hva man nå vil kalle det, nemlig gjensidighetsprinsippet, eller man også kunne kalle symmetriregelen eller symmetriprinsippet, som enkelt og greit sier at man bytter likt for likt, like for like. Hvis man for eksempel I et ekteskap bytter skjønnhet for penger, vel, så skal mye skjønnhet belønnes med mye penger, mens lite penger belønnes med lite skjønnhet. Og så, hvis det tar mye lengre tid å fange en fisk enn å fange en kanin, vel, så kanskje må jeg gi da to kaniner for å få en av dine fisk. Med andre ord, prinsippet sier at man skal bytte like for like. At et
et stort gode skal kompenseres med et tilsvarende stort gode, et lite gode skal kompenseres med et tilsvarende lite gode. Det da et symmetriprinsipp, det et gjensidighetsprinsipp. Og dette prinsippet det som Peter Blau, med et begrepp fra en annen amerikansk sosiolog, som jeg ikke i farten husker hva heter for noe, kaller starting mechanism, altså en startsmekanisme. Uten dette prinsippet så ville ikke bytter komme i gang i det hele tatt, fordi man ville ikke være sikker på, det ville ikke være noen regler som styrer hvordan disse byttene skal foregå. Ok, så dette folkens en veldig sånn generell beskrivelse av de postulatene, eller de prinsippene, eller de ideene som bytteteori grunnlagt på. Fornuftige aktører med ønsker og oppfatninger, som maksimerer nytte, som bytter, utveksler goder. Disse godene både materielle og immaterielle, og de immaterielle både i form av tjenester og i form av psykosociale goder, og dette skjer under et prinsipp om gjensidighet. Og dette kan man bruke ifølge bytteteoretikere til å analysere absolutt alt som skjer, med nesten absolutt alt som skjer av sosialt liv. Jeg gir et eksempel i min bok på dannelsen av en kollokviegruppe. To flinke og to ikke flinke studenter kommer sammen og danner en kollokviegruppe. Hvordan kan man forklare det bytteteoretisk? Jo, begge partene må gi et eller annet, og begge partene må få et eller annet, og det de får må oppleves som mer viktig enn det de gir, slik at de faktisk villige til å inngå denne bytterelasjonen. De to flinke studentene gir for eksempel da kunnskap til de to ikke flinke studentene, og mottar tilbake da anerkjennelse. Åh, så flink du hvordan husker du alt det der? Kan du virkelig alt det der? Fisøren og så videre. Det et eksempel på hvordan man da bytteteoretisk kan forklare dannelsen av kollokviegrupper, hvor alle partene ikke for å si det nøytralt, diplomatisk, på samme intellektuelle nivå. Men man kan forklare veldig mye annet også på denne måten. Og man kan forklare en type atferd som ikke tilsynelatende direkte har å gjøre med bytter. Man kan forklare for eksempel hvorfor folk tar høyere utdanning, og hvorfor folk trener. Hvorfor tar folk høyere utdanning? Jo, men da påtar man seg en investeringskostnad for å gjøre ens egen verdi på byttemarkedet større. Ved å ta høyere utdanning nå, så vil du ha et større gode å bytte inn når den tid kommer hvor du skal skaffe deg en jobb, og hvor du da må bytte din egen arbeidsinnsats mot av lønn hos en arbeidsgiver. Og tilsvarende, hvis du trener mye og holder deg godt, vel, når du skal ut på ekteskapsmarkedet, så vil du se bedre ut, og på den måten så vil verdien av det gode du selv representerer være større på ekteskapsmarkedet. Så du kan både forklare spesifikke, konkrete bytter, men du kan også forklare det man kunne kalle investeringsadferd, altså at folk, mye av det folk gjør er å bedre sin situasjon, er gjort med tanke på at de skal ha en bedre byttesituasjon i fremtiden. Jeg hadde tenkt å gi dere tre eksempler på dette. Jeg hadde tenkt å gi dere et eksempel med altså hvordan man kan byttetredisk kan forklare fremviksen av tillit, samhold og integrasjon i samfunnet. Jeg hadde tenkt å forklare hvordan man kan forklare relasjoner av makt, asymmetri og statushierarkier. Og jeg hadde tenkt å diskutere teorien. Jeg ser nå at det rekker jeg ikke, så jeg tenkte nøye meg bare ta for meg ett av de tre eksemplene nå, slik at det blir litt mer konkret før vi gir oss. Jeg lover at det ikke skal ta spesielt lang tid. Og det eksempelet jeg vil gi, det makt. Hvordan kan man analysere etableringen av maktrelasjoner bytteteoretisk? Og med makt så mener jeg rett og slett gode gamle Max Webers definisjon, å påvirke andres handlinger, få andre til å gjøre som du vil at de skal gjøre, selv der du møter motstand. A har makt over B hvis A kan få B til å gjøre noe B ellers ikke vil ha gjort. Hvordan kan man rent bytteteoretisk analysere makt? Jo, folkens, på følgende måte. Jeg har kontroll over et gode. Du har interesse av det gode. Problemet ditt at du har ikke kontroll over noe gode som jeg interesse av. Så hva gjør du da? Altså, jeg har et eller annet som du veldig gjerne vil ha. Du har ingenting som jeg vil ha. Hva gjør du da, hvis du er liksom virkelig lidenskapelig opptatt av å få det gode jeg besitter? Jo, du sier, altså det eneste jeg kan tilby deg at du kan få kontroll over handlingene mine. Jeg har ikke noe gode jeg kan gi deg, annet enn at du kan få kontroll over handlingene mine, så kontroll over deg selv, altså det du bytter bort. Og på den måten så har da jeg fått makt over deg. La meg gi deg et konkret eksempel hvis dette blir litt vagt. En arbeidsgiver og en arbeidstager. Jeg er en arbeidsgiver, og du er en arbeidstager. Jeg kontrollerer et gode som du er svært hardt opptatt av, nemlig lønn som du trenger for å kunne kjøpe deg mat og drikke, bolig, klær, ta del i sosiale aktiviteter, og så videre. Du derimot har ingenting jeg er interesse av.
Jeg synes bil, du har ingen bil, jeg synes sykkelen din latterlig, altså du har mye fattigere, du har ingenting jeg interessert ved det hele tatt, og jeg ikke interessert i å få anerkjennelse av deg, fordi jeg opplever at jeg mye flinkere og tøffere og kulere enn deg. Så du har ingenting, du har sterk interesse av det jeg har, men du har ingenting du kan gi meg som jeg har interesse av. Så hva gjør du da? Du trenger disse pengene jo. Du gir meg da kontrollen over dine handlinger. 7,5 timer hver dag. 5 dager i uken. 52 minus 5 uker i året. Gir du meg da retten til å kontrollere dine handlinger. Så det et eksempel på hvordan man kan gi en bytteteoretisk analyse av makt. Hvordan en aktør, i dette tilfellet en arbeidsgiver, har makt over en arbeidstager. Arbeidsgiveren har kontroll over penger, inntekt, som arbeidsgiveren trenger. Arbeidsgiveren har stor interesse av dette, men ikke noen goder som arbeidsgiveren har interesse av. Annet enn seg selv, sine handlinger. Som andre ord, du får lov til å bestemme hva jeg skal gjøre i en avgrenset tidsperiode. Til gjengjeld så får jeg da det gode som du besitter, nemlig penger. Så her bytter man da penger mot interesse, mot kontroll over egne handlinger. Og det, la meg gi dere et eksempel til, og det det siste jeg skal si før vi gir oss i dag. Prinsippet fra parforhold om minst interesse. Hvorfor det slik at den som vi alle vet, at den som minst interessert i partneren, har også mest makt? Jo, fordi, la oss rett og slett si at at du mye mer interessert i meg enn det jeg i deg. Jeg kontrollerer da et gode som du har stor interesse av, nemlig meg, min kropp, min sjel og min tid. Du har stor interesse av dette gode, men problemet at det gode du kontrollerer, nemlig deg selv, ikke like interessant for meg. Jeg ikke like interessert i din kropp og din sjel og din tid som du i min kropp og min sjel og min tid. Så hva skjer da? Jo, for å kompensere for det, så må du hele tiden strekke deg mye, mye lenger enn meg. Du må da gi meg retten til å kontrollere over dine handlinger. Jeg sier for eksempel, i dag handler du sier ja. I dag tar du oppvasken, du sier ja. I dag passer du barna, du sier ja. Og så videre, og så videre. Så det bare et eksempel igjen på at man kan bruke bytteteori til å analysere etableringen av asymmetriske maktrelasjoner, hvor noen da kontrollerer andres handlinger. Ok. Det vi har gjort nå at vi har rett og slett begynt å ta for oss da det neste nivået av sosialt liv, nemlig samhandling. Vi har sett på to teorier som da tar utgangspunkt i rasjonelle aktører. Det som har vært en felles kritikk, og det skal jeg komme tilbake til i den videoen jeg legger ut også av bytteteorien, at begge disse teoriene, spillteori og bytteteori, legger for stor vekt på rasjonelle aktører og gir et for kynisk bilde av samfunnsliv, hvor alle strategiske aktører som bare bruker andre som midler for å nå mål. Slik at neste gang skal vi ta for oss teorier som legger større vekt på normstyrt handling og på vanestyrt handling, og som legger mindre vekt på rasjonalitet og strategisk handling, nemlig da teorien om roller og teorier om situasjoner eller situasjonsanalyse av sosial samhandling. Takk.